Ja, vi kommer til en parti som heter Demokraterne. Hei. Jeg kommer fra en YouTube-kanal. Kan du si litt om deres parti også? Verdier og planer og... Ja, Demokraterne er jo et parti som setter Norge først. Ja. Vi vil at de politikere på Stortinget skal tenke først og fremst på Norge og ikke reise rundt i verden og bedrive korrupsjon for å komme i sikkerhetsrådet, for eksempel. Vi skal ikke ha avtaler som gir suverenitet over til Europa eller andre fremmede makter. Som er faktisk ulovlig til forhold til grunnloven. Skjønner. Så, ja, det er jo om det vi satser på. Hva er for brosjure fra dere, og så nettside? Hva er nettsiden deres? Nettsiden er demokraterne.org. Ok, .org. Ja. Tusen takk. Der. Vi kan gå der og lese litt mer. Tusen hjertelig takk. Lykke til. Ha det bra. Jeg må gå sånn. Ok, vi hadde fire, vi hadde four parties til nå, until now. And we are going to the number five. Liberalistene. Ja, riktig, men igjen så er det sånn at du er fri i forstand av... It's a party with me, Liberalistene. Nei, det er ikke uten konsekvenser. Can take Oslo selv. Men, ok, enten skal det være sikkert eller noe så har du ingen igjen, hvis du prøver med det. And if he has time, he can... hear a little bit about the party. Første kandidat til Oslo, Per Sandberg. Ok. Nei, jeg kan ikke følelsen. Unnskyld, kan jeg filme deg samtidig? Ja, beklager. Det er YouTube-kanalen om Oslo. Det er intuitivt også. Det er noen ting du forstår uten at du trenger en følelse. Det er altså intuitivt hva som er rett og slett. Nei, det kan være mer det at av og til, ok, så sier hvis jeg kommer til et veikryss, av og til skal jeg komme til et veikryss, og så er det noe i meg som sier ta til høyre. Jeg vet ikke hvorfor. Men så viser det seg to kvartal der nede, at der står en venn jeg ikke har sett på flere år, som jeg har tenkt på for noen uker siden, eksempelvis. Det er det med intuisjon, og det er ikke en følelse som ser. Og jeg mener at, i den forstand, det som styrer, ja, livet eller Gud eller noe sånt, jeg tror du jobber på den måten, at det er ledet på okay, der hvis man faktisk vet hva det er med Jesus. Ok, jeg tror vi går til next party, det er bare en, og han har ikke tid. Ja, absolutt. Det er min YouTube-kanal hvis dere vil se etterpå. Ja. Jeg må bare gå videre. Takk. Ha det. Ha lykke til. Ok. Er en av dere ledig? Jeg har veldig dårlig batteri. En av dere? Dere snakker med han, men jeg vil ha en intervju med dere. Jeg er fra den YouTube-kanalen. Dere kan se det på dere her. Ok. Dere er fra høyre?
Ok, kan dere bare si litt om deres partiplaner, ideer, alt? Det vi jobber mest for jo individuell frihet, da. Ja. Og enkelte mennesker, at man kan gjøre det riktig valg selv. At vi skal ha en stat som liksom passer stor, som tar vare på det som har det vanskeligste statisk. Ja. Men også gi frihet til de som har lyst til å ha det fint. Høyre sine kjernesaker jo det å inkludere og skape mer, altså innenfor særlig næringsliv og arbeidssektoren, og helse, altså at man skal ha god og kvalitetsmessig helsetjeneste som gjør det mulig for pasienter å føle en valgfrihet, for eksempel til behandlingsvalg, at du kan følge hvilket sykehus du skal behandles på, og hva slags behandling du har. Kan vi få gratis tannlege? Vi har ikke gått inn for det nå, fordi vi synes det en dum prioritering av skattepengene. Ok. Vi heller bruker det på ting som mer... Det ikke dum da. Tennene en del av vår kropp. Ja, ja, absolutt. Men når det koster 13 milliarder kroner å gjøre det, så okay. Vi vil heller få se på skattepengene. Mener dere i Høyre at hvis Høyre har Norge, Norge har bedre økonomi? Ja. Ok. Og helse? Altså, den norske helsetjenesten ble nettopp kåret til verdens beste. Ja. Det ikke bare på grunn av Høyre, men det viser jo at vi har ledet Norge i en kurs som har vært bra for helsetjenesten. Vi vil jo fortsette med oljeproduksjon, som selvfølgelig er bra for norsk næringsliv. Men så vil vi også starte med en grønn omveltning av samfunnet. Begynne på flere grønne jobber, mer grønn energi som vi kan selge til utlandet. Skjønner. Det det mange på venstresiden som ikke enige med oss nå. Særlig dette med olje. MDG for eksempel har jo også lyst til å kjøre. Tusen takk Kai for brosjure, og så var deres nettside. Hva sa du? Nettsiden deres heter... Ja. Oslo Høyre.no. Ja, eller Høyre.no. Høyre.no. Tusen takk. Lykke til. Ha det. Ok. Ja, til lavere skatter og avgifter. Og this party is... Hei, en av dere lady? Jeg fra en YouTube-kanal. Ja. Jeg YouTuber. Ok, ja. Jeg har 300 videoer om Oslo, og mer enn 30 000 som ser på videoene mine hver dag. Ja. Om Oslo folk. Jeg heter Elsa, og jeg ble 46. Jeg alt det. Ja, jeg har ikke tenkt å spørre om den, men jeg mister ikke, ja. Ja. Men hva heter deres parti? Vårt parti heter Fremskrittspartiet. Ok. Det står... ja, FR. FR, E. Nei, her mener jeg, hva er det? Ja. Nei, det er logoen vår. Ok. FRP-logoen vår. Ok. Så der har vi den. Kan jeg få en brosjure til å lese etterpå, og så hva er deres nettside? Selvsagt kan du det, det er... Det er litt stor. Jeg har ikke plass her. Litt mindre. Det er da for Oslo. Ok, det er for Oslo. Og så har du da for nasjonalt. Tusen takk. Og det her er da partiprogrammet som da tilsvarer det vi står for. Eventuelt så kan du gå på frp.no, og det står alt der. frp.no? Yes, så står det alt hva vi står for, og hva vi ønsker å gjøre med Norge, og alt. Men kan du si bare 2-3 setninger? Eller dere? Ja, det kommer vel an på hva du ønsker å vite om de 2-3 setningene. Gratis tannlegge for meg! Både ja og nei der selv, men kluet her er at det gir å koste en del. Tannlegen skal jo ha sine ting, men det jeg har lyst til selv, og det jeg har kommet med forslag til en som sitter nå i Stortinget, er da å gjøre sånn at det kan bli en slags egenandelordning, at du har oss fastlegen din, men til gjengjeld så er det
den ordningen er veldig vanskelig på grunn av økonomisk sett. Ja. Så jeg støtter den veldig godt selv, men jeg ser at muligheten for å få den til å gå kan bli vrien. Jeg ønsker jo at både voksne og barn skal, altså barn har jo gratis frem til 18 år, og så har du da mellom 18 og 20 så har du cirka 25 eller 50%, og så etter det så økes det til full pris. Så, dessverre gjør jeg over 20. Bare sette opp en time, koste jo 900 kroner, bare sitte inn. Jeg mener det er også for dyrt. Altså, du trenger ikke å ha det egenandel, men at du kan få redusere kanskje bortimot halvparten av det. Så tror jeg nok tannhelse generelt kan bli bedre, mener i hvert fall jeg. Ok. Og hva med hele økonomisystemet? Hva du tenker på det økonomiske systemet? Ja, vil bli bedre økonomi, Norges økonomi i verden. Den ser jeg. I Norge generelt, som vi står for her, er jo det at økonomien, altså til de som jobber, skal få lov å jobbe til å tjene sin mer penger til seg selv, og mindre til staten. Det vil si at ulike årsaker, eller ulike ting, er at da 80% skal da staten dekke, 90% skal brukere, og kommunen skal dekke de resterende 10%. Vi ønsker også å ha lavere skatt på de som har mindre, det har vi sagt hele tiden. Det støtter vi veldig, og kanskje øke på de som har tjener mer. De rike, de bryr seg ikke uansett, de har jo penger i overflod. Så ja, tjener mer, du skal leve av jobben din, ikke for jobben. Du skal leve av din, sånn at du har mer å rutte med, og selvfølgelig øke. Da vi satt i regjering, så økte vi da pensjonisterne sier vi med 2500 i året. Det er litt lite, vi ønsker å øke dem til nesten 5000 i året, men vi har fått nei fra venstre siden, fordi de ikke skjønner seg på å ta vare på de som er her, og diverse. Og det er mye økonomisk sett, når det kommer også til uhjelp, så er det mye av den økonomien vi har også kunnet bruke til andre ting, enn bare, fordi det er mye milliarder som er gått ut av landet, som da ikke er brukt til det som bør brukes til. Som gir dem gratis medisin, hjelp, lærere, lære seg norsk eller lege, ja, alt, utdannelse, gratis mat og diverse klær. Men så har du jo de regjeringene der som tar veldig mye, og våpen, grillja og diverse. Så det blir veldig vanskelig å tenke den veien at vi ønsker å hjelpe med mest mulig, selvfølgelig både nasjonalt og globalt. Men det blir vanskelig når en cirka 80% blir på en måte borte. Og da ønsker jo selvfølgelig vi å heller støtte opp på de nære områdene og hjelpe de som er nærmest der. Hvis dere skal si ett ord om deres parti, hva er den? Ett ord? Ett ord. Oi, det blir vanskelig. Det, vi er for folk flest. Folk flest, det er to ord. Det er tre. Det er slagordet vårt. Vi er for folk flest. Ja. Da, det kan være folk. Ja, folk flest. Det er for folket. Tusen hjertelig. Lykke til. Jeg skal lese gjennom det. Gjør det. Mange takk. Så gå igjen på fp.no, og der får du også vite mer om partiprogrammet. Og dere har veldig fin logo. Takk, takk. Tusen hjertelig. Ja, eple. Gjenbruk. Ja. Sånn. Heia for Norge. Takk, takk. Takk. Ha det bra. Tusen takk. Ha det. Sånn. I don't know if I have battery or not. Min charger don't work now. But we can just try this party also. Hei, kan jeg få hjelp av deg? Jeg gir deg selv. Det er en YouTube-kanal, min YouTube. Jeg har fryktet dette. Hva betyr det? Det er det verste jeg er litt redd for, sånn ny YouTube-kanal. Nei. Hva er det du lurer på? Jeg driver med bare folk og kultur og kunst og alt i Oslo. Jeg har 300, mer enn 300 videoer om Oslo. Også mer enn 30 000 som ser på hver dag. Oi, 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 ok. Og jeg bare går gjennom alle partiene i dag. Og hva er deres partis navn?
Venstre? Venstre. Det betyr left. Det betyr left, ja. Ja, selv om left. Vi er mer på høyresiden, vi er sentrum okay. Høyre. Oi, oi. Det er komplisert. Det er en historie bak det, det gir egentlig mening. Kan du si litt, 2-3 setninger om deres parti og... Ja, vi er Norges eldste parti. Ok. Vi er et sosial-liberalt parti. Ja. Våre kjernesaker er miljø. Ja. Å ta klimakrisen på alvor. Ja. Gjennomføre de tiltakene som trengs. Og skole. Det er også vårt... Det er våre to hovedsaker, er skole og klima. Og skole og klima? Det henger så tett sammen. Ok. Og så er vi for å legge til rette for små og mellomstore bedrifter. Innovasjon, og vi ønsker å legge til rette for verdiskaping. Ja, vi har veldig stort fokus på innovasjon, nye bedrifter, små og mellomstore bedrifter, klima og skole. Jeg har et ønske. Hva med gratis tannlege? Kan vi få litt? Ja, hva har vi egentlig på gratis tannlege? Det er jeg faktisk litt usikker på. Vi som er over 20 år, vi har litt vanskelig. Ja, jeg er jo helt enig. Men hva partiet synes, er jeg litt usikker på. Ja. Gratis tannlege. Men kan... det kan jeg finne ut. Ja, hvis han har tid. Har dere noen plan om redusere tannlege? Der er våre svaret. Okay. Vi ønsker økt ramme for å hjelpe de som trenger det. Mm. Altså de som tjener minst, de som har behov for det. Vi synes ikke det skal være gratis tannhelse for alle. Både fordi det er veldig kostbart, og fordi at det er ikke alle som trenger det. Men de som trenger det, skal få det. Skjønner. Tusen takk, og lykke til. Og jeg skal si, ikke vær redd fra kanalen, fordi du var den kjekkeste jeg hadde intervju i dag med. Gå og se på. Tusen takk. Ha det bra. Ha det. Ok, vi hadde noen intervjuer. Jeg tror det er nok for i dag. Og vi har 20 dager til eleksjonen. Then we say goodbye for today and have a nice day.